Takk, president. Mens hele sysselsettingstilveksten under Arbeiderpartiet tilfalt arbeidsinnvandrere, så har vi sett i år og i fjor til sammen startet rundt 110 000 nye virksomheter ifølge SSB i Norge. Dette som følge av en bedre rammebetingelser og skattepolitikk fra denne regjeringen. Da regjeringen fjernet arveavgiften, kalte Arbeiderpartiet det usosial skattelette, har senere ikke gjeninnført den. Da regjeringen fjernet feriepenger for arbeidsledige, kalte Arbeiderpartiet det usosialt, men har ikke gjeninnført den. Da regjeringen innførte flypassasjeravgift, kalte AP det usosialt, men velger selv å beholde den. Og det er helt greit, president. Vi vet at Arbeiderpartiet er sterkere retorikken enn politikken, president. I Arbeiderpartiets alternative budsjett er det foreslått skatteøkning på rundt 10 milliarder. Men alle skatteløftene, inkludert fysisk aktivitet i skolen, skolemat, tannhelse osv., er beregnet til å koste mellom 15 og 22 milliarder i tillegg. Betyr det at Arbeiderpartiet egentlig skatteregning er på 25-32 milliarder mer, eller skal alle disse skatteløftene, brytes? Vikan. President, her var det mange påstander fra Høyre, og Høyre er jo et kalkulatorparti som er glad i å sitte og regne på ting selv og se hva ting koster. Det er også sånn at når denne regjeringen her har gjennomført massive skattekutt, skattekutt som ser ut til å ha hatt ingen effekt til å bidra til sysselsettingen eller tilvekst av arbeidsplasser i privat sektor, så må det jo bare slås fast at de pengene har vært brukt helt feil. Og det at Arbeiderpartiet på ett år ikke klarer å rette opp igjen alle de skattekuttene som Høyre har gjort gjennom fire, det tror jeg ikke man skal være veldig overrasket over. Det ville ikke være i tråd med det som er Arbeiderpartiets måte å drive politikk på, nemlig seriøs, forutsigbar. Og det har vært viktig for oss også denne gangen når vi har laget vårt budsjett.